Vinn eller forsvinn, det betyr at vi skal trykke rødt eller grønt på de respektive favorittene. Og for en herlig omgang, spillemessig, for det dobbelt jackpot, Anders, når vi retter blikket mot Sørlandet. Dette får vi aldri nok av. Det ypperlige forutsetninger for spillerne. Over 100% i tilbakebetaling, og det kanskje bare en eller maks to omganger i året vi får sånne forutsetninger. Ja, og Kai og Stian altså klar med sine vurderinger, selvfølgelig. Og la oss gå løs på det i innledningen. Alene på 60-meteren Ulsrud Thea. Går det? Ja, det går. Hun var enorm på Klosterskogen i sylkeløpet der, og formen strålende. Hun henter 60, det vanskelig på en rask sørlandsbane, men det gjør hun. Hun vinner Ulsrud Thea. Hun har jo gått mange sånne oppgjør før, men det begynner å bli lenge siden nå. Det over et år siden hun var ute mot hoppene på langt tillegg. Den gangen så vant hun i Drammen, da hun 80 meter tillegg på tante Ragnhild, og slo henne med ganske mye tillegg, så Ulsrud Thea, hun pleier å vinne i disse løpene. Det én mulighet at hun skal ryke, at de kjører steintøft unna på strek. Gjør de ikke det, kjører de sånn noenlunde greit rolig tempo, så får hun tidlig kontakt, og da har hun så stor fart i beina at hun bare blåser feltet. Grønt fra meg også. Jeg tror også det som guttene her sier, at Ulsrud Thea er helt overlegen de medsøstrene sine. Mm. Hvordan gjør man det, Kai, når man er en av kuskene på strek her, og som Anders sier, og som man sikkert kan resonere seg fram til? En mulighet er å få litt fart på greiene foran der. Snakker dere sammen da på forhånd, sier at ja, må vi prøve å kline til litt? Nei, vi gjør vel egentlig ikke det, men det er jo sjansen å ta og gjøre det, men du kan kjøre tomt også. Mm. Og Ulsrud Thea har jo vært ute blant gutta, vært slått i oss, og jeg tror ikke det spiller noen rolle hvor fort du kjører tett, om du kjører sakte eller fort eller et eller annet, om tar ikke henne eller hun tar dem til slutt uansett. Okay. Kjetil Lunde klarte med Røstlil, han holdt tempo oppe. Ja. Tor Borg fikk teten etterpå med Torøller, han kjørte 30 første tusen, da gikk det ikke, så det var Kjetil Lunde som har klart å knekke Thea. Jeg jo. Jeg gjorde det en gang på Bjerke, jeg husker ikke hva hesten het. Stemmer det. Jeg kjørte som F og klarte å vinne. Så det går, ja. Men vi trykker nå grønt på Ulsrud Thea herfra, V75-2, treåringer, og Shotproof blir en klar favoritt hos spillerne, blir det her? Han blir en klar favoritt, og det er en god hest, men jeg synes han har mye spilt for nummer 2 Ship Over SS. Den helt sikker på, den like god som Shotproof. Hvis vi ser på det løpet som hestene gjorde, det første debutløpet til Shotproof, da galopperte den fra start. Born in the USA, den tapte mye mer, og var mye bedre enn Shotproof i det løpet der. Og Born in the USA, den var sjansløs på Ship Over SS i den første starten der, så den vil ha på. Katrine Scamaro, jeg frykter vel at den har fått det veldig tøft tidlig, men det gikk ikke bra løp i døden sist. Spennende start av nummer 5, Massive Attack. Den kan trolig være forbedret i regi av Øystein Tjomsland. Viste seg loven i fjor som toåring. Jeg prøver grønt på den nå, ja. Jeg synes han var bra på Åby sist. Satt jo i rygg der, men han gjorde et veldig fint løp, så jeg prøver grønt på Per Oleg igjen. Ja. Shotproof, kjempefavoritt. Han var ok på Åby sist. Det er selvfølgelig en veldig god hest. Det er en av de beste i årgangen så langt, så at han er bra, det er han. Men han imponerte meg allikevel ikke til å ha det favorittskapet han har her nå, så jeg skal gardere. Seks Shani, ja, den vinner ikke. De andre skal jeg ha litt rande kroner på. Katrine Scamaro skal få en sjanse til av meg. Jeg synes ikke hesten var dårlig sist. Og ja, de må få en sjanse til. Spill i løpet per nå. Det er nummer 2 Ship Over SS, som jeg er helt enig med Anders i. Den tror jeg er like god som en Shotproof. Mm. Kai, følger det folk flest så langt har tro på, at Shotproof er en vinner. Dere andre går imot. Den tredje avdelingen, og her får du begynne da, Stian, å snakke litt om El Diablo BR. Ja, jeg kan trykke først, og den blir rød for meg. Jeg er litt usikker på startsiden. Blir det døden, så er han sårbar, og det kan det fort bli. Han har vært seig, synes jeg. Ikke vært sånn ordentlig fremover, og for dødens i V75 så er de fleste sårbare. Det er en riktig favoritt, men jeg synes nummer 4 He's So Perfect var så god sist. Nummer 8 Cash Street, funker han, så er det en mektig hest. Disse to skal jeg bruke penger på. Svært formsterke i en More Night. Det er ikke noe dårlig hest.
Jeg tycker grönt spel Diablo Bear. Jag liker snacket med att hästen ska gå med skylappar nu för hela säsongen har varit en ren seig kino. Han har gått lite med bräcke på och i fjor så gick hästen med skylappar med Torborg på Jarlsberg 14-3 danset runt banan där. Jag tror hästen är mycket bättre hvis hästen går ordentligt. Tomma är lite stri och dum och jag hoppas att lilla Larn går nå med skylappar för han bör ha en god del inne. Jag syns det har varit en skuffande säsong för Diablo Bear så långt för den hästen hade vi ju stora förväntningar till men jag hoppas med skylappar att hästen tar i hela vägen och går. Så vidt mig bekänt så går den kun med en Murphy-lapp insiden. Ja. Men jag har läst en eller annan plats så när du åt Travgaloppnytt. I VG dag läste bland annat att hästen ska ut med skylappar och så är lite osäker. Det är jag. För rött från mig och jag hade lyst att trycka grönt men jag syns Heave So Perfect var så god på bire sist och jag tar med 4-5 i det löpet. Ja. Okej. Okay. Da går vi videre. Det et steirløp I den fjerde avdelingen, og så det ganske jevnspilt, slik det står nå mellom 8 Urakas Gilbak og 12 Happy Petter. Sistnevnte skal vi vurdere å trykke rødt eller grønt på. Ja, kan begynne. Happy Petter tror jeg vinner. Han trava veldig dårlig på Momarken sist, og garantert justert etter det, men at han kom til mål på måten han gjorde og ble nummer to, det var imponerende. Happy Petter, det en mektig hest med 200 000 på seg. Jeg tror han takler distansen. Det en Anthony Downs å slå først og fremst. 8 Uraka Skilbak tror jeg Happy Petter bedre enn. Mm. Jeg trykker rødt på Happy Petter. En meget god hest. Funker den 100 bedre enn på Momark enn sist, så har en bra mulighet til å vinne, men jeg vil ha på nummer 7, Sandsjøens Igor. Den synes jeg har gått bra, har flyttet strålende sist, det gjorde den nest sist, og litt usikker på den langere distansen, men det en veldig fin hest, og akkurat nå så en lite spill kommet til å bli spilt opp, men jeg synes den har vært såpass bra at jeg vil ha noen rekke på den. Rødt fra meg på Happy Petter selvfølgelig kan vinne. Han var veldig, veldig bra hest, og jeg synes han var også bra på Momarken, datt ut av stilen sin til slutt der, og som Stian sier, han sikkert reparert etter det. Den må selvfølgelig med. Urakas Gilbak var bra I Bergen sist gang, den må med, og fra strek så tar jeg med nummer 4, Toxic Flame, som bra på lange løp. Den kan galoppere, men om man ikke galopperer, så den veldig bra på lange løp. Ok. Toxic Flame varsler Kyle litt for fra strek der I den fjerde før vi går til femte avdelingen. En som ville vært favoritt var jo snurten. Med denne ute så det Pave Odin som vi skal vurdere. Får et veldig fint løp nå Pave Odin. Jeg synes den gikk et bra løp I finalen sist og blytungt inne da. Nå har den et riktig løp og har en bra mulighet, men jeg spent på nummer 9, Tripson Øko. Det var jo en veldig god treåring I fjor. Årsdebuterer her, den har mye inne, så det klart at hvis den har forbedret seg litt, så kan den bli vanskelig å slå. Grude Victor på strek har vært god. Dette løpet her kan det komme noe I. Det veldig åpent og litt vanskelig løp. Lite spiller det på Loken som har flyttet bra sist. BB Terje T en god hest, så jeg synes det et åpent løp. Det kanskje omgangens vanskeligste løp. Mm. Rødt fra meg jo. Pavo din har jo vært veldig bra. Feilet sist gang på finalen på Bjerke, men det en bra hest som selvfølgelig kan vinne. BB Petter T en bra hest, og som Anders sier, Tripson Øko kommer ut, var bra I fjor. Lørje Torhold har vært bra, og selvfølgelig Grude Victor veldig åpent løp. Mm. Ja, ja. Nå trykker jeg. Ja, nå det. Ja, det ble mye veit. Draget mitt, 4 Furdrusvarten, synes hesten var knallgod fra dødens på Klosterskogen sist. Stjernetir en god hest I grunnlaget, vant det løpet, men Furdrusvarten var bra. Han må ha flaks for underveis, og ikke tape for mye fra dum fjerdespor, men som en 2-prosenter, så sier det litt om at løpet vidåpent. Her må det brukes penger. Pavo Odin, han var mektig sist, men det skal ikke bli så mye gærent mot mange formsterke gode hester I V75-5. Ja, og Humborstad, når det gjelder mannen bak Fudru Svarten, så altså han klar på at han reiser til Sørlandet, I hvert fall ikke uten ambisjoner, så det nevnt. Avdeling 6, det Rock'n'Roll Fee, som får mest tillit hos spillerne. Hva vurderer dere? Den får grønt fra meg, og jeg synes han var bra I siste starten sin, første løp I år. Det vel en hest som har litt problemer med beina sine, men når han kommer ut og I orden, så den fryktelig bra. Jeg tror ikke Ronato klarer å
forsvare sporet når Gunnar Austholt klemmer til. Jeg tror Rock'n'Roll Fi vinner løpet. Får en tet og fungerer 100% så vinner Rock'n'Roll Fi, men det ikke sikker på. Han en hest som har vært en del plaget med skader, og det ikke mange løp han går før han begynner å bli litt øm igjen. Og her det raske hester på innsiden. Ronato kan holde teten. To superbill er veldig rask fra start. Der Turn in Hanover er brukbar fra start. Skulle Rock'n'Roll Fi komme seg til tet og fungerer 100 så vinner han, men jeg ikke helt sikker på det. Han kan bli tatt imot, og dessuten så det ikke alltid han som sagt, helt 100. Som spiller altså, er jo det man må vurdere. Han i hvert fall fra utsiden så virker det til at hesten har en litt plundrete helse. Han starter jo ikke så veldig ofte, og det gjør sitt til at gardereren for Superbull er lynrask. Ronato i innerspor er superrask, og får en litt tøff åpning så kan du få det litt aksjonsmessig til slutt når du begynner å bli litt trøtt. Jetway synes jeg var ordentlig fin sist. Han gikk så tomt til slutt som han har gjort ved enkelte anledninger. Jeg følger den ordentlig på gang, og nå tror jeg de skal begynne å bruke den litt ordentlig. Nå er han 5 år, og nå må han har fått mye pene løp, så nå tror jeg de begynner å fyre den av litt, og da kommer den til å rekordforbedre seg litt om det må til, tror jeg. Det må du kanskje for å vinne dette løpet. Da vi fremme ved finalen, og det to strekhester som får mye spill på seg. Kleppesnigen og Osman, og i hvert fall i nuet så er det Osman som er favoriten. Jeg skal komme til å spille to hester i finalen, Kleppesnigen og Osman. Jeg synes de har fine forutsetninger begge to. Osman med en veldig sterk innsats på Bjerke på lørdagen. Kleppesnigen med flott løp i Bergen. Han hadde jo lignende forutsetninger nest sist, Kleppesnigen. Da galopperte han, gjorde et kjempeløp etterpå. Så jeg tror Kleppesnigen sitter i tet og kommer til å tøve på nummer to Osman. Jeg tror det står med de to i finalen. Rødt fra meg også. Jeg hadde tenkt å spille grønt på Osman, for den synes jeg gikk et fantastisk løp sist, men Kleppesnigen er en bra hest, så jeg er enig med Anders. Det står på to hester i det løpet, Kleppesnigen og Osman. Det kjører jeg kopi på. Kleppesnigen er så god at jeg tør ikke ha med, men samtidig så var Osman fantastisk sist. At det kun er en uke siden det løpet, det gjør at jeg garderer 1-2, det føler jeg et sikkert lås. Helt rødt, men alle er enige om at det er et lås på to hester. Greit, da har vi det, og så skal vi oppsummere de øvrige løpene også. Se hva gutta har trykket, helgrønt i innledningen med Ulsrud. Det er kun Kai som trykker grønt på Shotproof, og kun Anders gjør det samme med El Diablo BR, før Stian trykker grønt på Happy Petter og Kai igjen da, på Rock'n'Roll Fi i 6. avdelingen. Helrødt på Pave Odin og Osman. Sånn ble det, grabbar. Da er det bare å ladde, lese seg opp, Stian, for her er det mye å spille om. Ja, enten så blir det høye biffer, eller så blir det havregryn på søndag. Kai, hva bringer helgen for deg? Jeg begynte litt som trener igjen, så jeg skal vel kjøre litt hest. Da må du kjøre hest, ja. Det er helt sikkert. Kos deg med det. Husk å få med deg live lørdag V75 fra klokka 12, og så holder vi koken utover, og så må du selvsagt henge med når vi viser all spenningen live på Rikstoto direkte. Ha det bra.